Lygna, 5. januar. I dag har Skiv Racing Team testet frem at vi må ha LF grafittebånd. HF grønn glider. Vi har det nye pulveret C110. Toppa med to runder med Skigo C22-kloss. Altså du legger den på, rotokorker inn, børster skia rein, og så gjør dette en gang til. Det er vårt beste og smøralternativ. 5. januar, Norges Cup på Lygna.